Jeg fikk beskjed, da jeg var ung. Jeg husker hva hun sa. Da var første skule dansen, og jeg var ung og glad. Jeg spurte, skal vi danse? Hun smilte og sa ja. Men da var det ikke lenge før hun takket for seg og sa. Så begynte jeg på dansekurs. Jeg husker hva hun sa. Da var første dag på kurset, og jeg var fortsatt glad. Så begynte undervisning, og da gikk ikke så bra. Jeg måtte danse alene, for jentene de sa. Når noen byr meg opp til dans, da blir jeg kvalm og svett. Jeg prøver å forklare, men det ikke så lett. For til jeg mer sving om, fyker jeg som en rakett.